Visste du at det ikke bare en ultralyd hos legen som kan fortelle deg hvor langt du på vei? Clear Blue Digital den eneste graviditetstesten som like nøyaktig som ultralyd på tidfeste når du ble gravid. Clear Blue med ukeindikator, like nøyaktig som ultralyd. Prøver du å bli gravid? Clear Blue forteller deg hvilke to dager sjansen størst.